Vi har en ørliten sak jeg må fortsette å ta med. Du er jo fra Gudbrandsdalen. Ja. Det er noe som skjer oppi denne, dere driver med ting der oppe nå, ja. som du som ekspert, talsmann, ja. Minste felles multiplum der oppe, er nødt til å svare på. Jeg må korrigere deg. Jeg er jo på en måte fra Gudbrandsdalens sluk. Ja. Lillehammer, ja. Der folk fra Gudbrandsdalen på en måte ramler nedi. Det er på Lillehammer. Og det er rett før de drukner i Mjøsa, så blir de liggende der. Trekkes til min hjemby, ja. Riktig. Men det vil også si at halve familien min er jo fra Fåberg. Det er 8 kilometer lenger opp, ja. Men halvparten av den igjen er fra Vinstra, ja. Og da er vi midt i. Men da har du jo sett hva som har skjedd. De har jo begynt å tryne der oppe, og så har de rullet helt ned i sluket, som sagt. Det er riktig. Jeg er redd med at du skal til Øygaard-saken. Jeg skal ikke bare til Øygaard-saken, men selvfølgelig til det. Men jeg skal først og fremst til, ja, alle er klare over at når man hører noen som snakker skikkelig indre Gudbrandsdalen, så er det umulig å forstå hva de sier. Da kan ikke du ta og gå ut på jorda og se om du kan få pløyd opp noen mark? Det er litt sånn, ja. Tenker du på? Ja, da står det. Hva er det du sier? Hos hva er det du skal gjøre for deg? Det er så mye luft. Det er noen vitser der om at hvis du kaster en stein i vannet opp i Gudbrandsdalen, så sier den pluff. Ja, for eksempel, ja, og fugla sier kvirrevikt. Kvirrevikt. Ja. Det er noen lokale poenger vi har som fungerer i Oslo fordi de ikke har hørt det. Nei, det vil jeg si, det var gode poenger. Ja, kvirrevikt, pluff. Jeg kan gjenta det, heter det der kjempekjedelig. Pluff, pluff. En gang til, ja, men det er noe ganske. Jeg tok det et par ganger her på rappen, så da ble det litt. Du tok det selv, for du prøvde det selv. Ja, da ble det litt kjedelig, ja. Men nå skal det sies at for eksempel da Øygaard hadde kommet og slepet ned den der dialekten sin litt. Det er ikke nødvendigvis det beste eksempelet vi har av type hel V fra Gudbrandsdalen. Nei, det er det ikke. Det er ikke det jeg sier. Men jeg sier at han dialekten og det landet har gjort det litt med, spesielt folk som er inne i politikken og annet, for å gjøre seg litt mer forståelig. Det er jo egentlig en veldig koselig dialekt. Altså, det er noe litt sånn Snikker Henderson over det. Du får en følelse av at det er noe trivelig. Det er jo som finansministeren vår, ja. Når han snakker, får inntrykk av at dette er en kar som passer på penger, liksom. Jo, det får ikke helt inntrykk av at han kan regne, men det er riktig, men det er ingen forutsetning. Det er sant. Men det er nå en del ord, rett og slett, for folk som snakker tilsynelatende vanlig, ja. Som du nå må forklare. Hva betyr blaut, ja, på Gudbrandsdalen? Du tenker på i forhold til Øygaard, som jo mener at definisjonen av ord er helt annerledes. Ja, det er det betyr, de sier rett ut at det er ting som er vanlig oppe i Gudbrandsdalen. Ja, nå sist sa han jo også at det var vanlig at, eller var broren eller en eller annen et kjent vitne av han, som sa at det var helt vanlig at man lå i samme seng i Gudbrandsdalen. Ja. De klarer å lage en helt egen, påstå at det er en helt egen kultur i Gudbrandsdalen for ting man driver med. Og også da vokabularet, det er riktig. Er det da at det er helt vanlig at dere i Gudbrandsdalen, når dere er på tur med jenter som er alt for unge, at dere sover sammen i dobbeltseng, i enkeltseng? Hvis jeg hadde fått muligheten, så sikkert. Det er den muligheten har jeg ikke. Nei. Men jeg tror ikke det er vanlig. Nei, det tror jeg bare er sånn jeg er. Det er sånn fyr. Det har ingenting med hvor jeg kommer fra å høre. Nei, ok, så det er ikke stedsbestemt. Nei, jeg føler ikke det. Nei. Jeg forstår. Ja, du spurte om ordet blaut. Ja. Det betyr knusktørr, betyr det. I Gudbrandsdalen. Det er det det betyr, ja. Ja, det betyr knusktørr. Så eller tørrere har jeg aldri sett noe av noen gang. Betyr det kanel? Er det sand jeg har i munnen? Kan du passe? Jeg skal spise noe risengrøtt. Har du noe blaut? Ja, har du noe blaut? Er sånn det samme, send på Mariekjeksen. Det kan du også si. Hvis du sitter på bordet, så betyr det send på Mariekjeksen. Ok, så det betyr ikke det at er du tissatrekt, altså, som han mener? Nei, det er også helt feil. Det er for nært ordet blaut. Det er ofte det motsatte. Jeg skjønner at han kommer å si flere ganger i disse tekstmeldingene, som betyr da pupper. Hva betyr det på gudbrandsdølsk? Hva pupper betyr? Ja. Altså ordet pupper, ja. Det finnes ikke. Nei, det er ikke det. Nei, ordet pupper finnes ikke i det hele tatt. Vi har hørt andre si det. Ja. Men så gudbrandsdølsk har annektert ordet pupper. Men da er det ikke pupper, da er det samme som en V-stabbel. Ja, riktig. Så det er mer gå og hent noen pupper, liksom. Ikke sant? Ja. For eksempel. Så har du hiv inn på et par pupper til. Ja, har du pupper betyr har du stabla med. Kan ikke du hive inn på en pup? Du hører jo det. Kan ikke du hive inn på en pup? Begynner det kaldt og kaldt. Ja, det blir det. Du hører jo det. Ikke sant? Sånn fungerer det. Men når du da sier at jeg begynner å... Jeg må kremte litt, og det begynner å skje ting nedentil. Hva betyr det da?
Da er du i gang med sexen. Ja, det er det det betyr. Da er du i gang med sexen, ja. Okay, så det, ja. Det er, det, du snakker det ikke om det før det er for sent. Nei. Det er veldig viktig, Grønnsøren. Hvis du heter at åpner kjeften, ja, så har det skjedd. Da er du ferdig med da det. Da er du ferdig for lengst, ja. Da kan ingen ta deg på det. Nei. Ja, men det, da, det her var jo ganske oppklarende. Oppklarende, altså. Ja, det vil jeg si. Helt til slutt, bind, er det en... Hva da? Ordet bind, hva betyr det på gudbrandsdalsk? Som i bokbind, tenker du på? Eller? Nei, som i bind, men bind, damebind. Bind. Ja. Jeg tror ikke vi har. Nei. Nei, tror ikke vi har. Mose. Ja, nei, jeg tror ikke det er noe. Jeg tror bare det skal gå rett til buksa. Ja. For det går rett til buksa, så vrir opp, for det er hellig. Ja, det er stakken, rett og slett. Ja. Sånn er tradisjonen der. Nei, men det er ikke rart at det blir... Så det er ikke rart med misforståelser? Nei, det er ikke det, jeg skjønner det. Så de trenger egentlig en tolk, og det har det vært dumme nok til ikke ha fra start til den rettssaken. Det har, det er, da vil jeg bare... Her har vi en. Det er jo deg. Det er meg. Mm. Misjonen. Pussy, spam er vel egentlig fortsatt, disse...